Stavanger, the most beautiful city in the world. I dag regner det dessverre litt i Vestlandets hovedstad. Selv om det er blå himmel og solfløtt også, så sånn håpløs dag er det kanskje ikke. I hvert fall ikke når vi vet at det har kommet til å bli i alle fall to dager med opphold når denne dagen er omme. Det går mot litt mer sommerlig vær, i hvert fall på kort sikt. Det er mulig å garantere dagene etter dette. Det skifter så fort i Stavanger. Spania, der begynner å varmen å komme tilbake til normalen. Det har vært et par litt kjølige dager, uten at det bekymrer noen. Nei, ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Håper det blir varmt og godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.